Og sånn ser det ut ute på Ånden på Gjøvik gård. Svart. Kom an. Og det er spetakler her som ikke vil stå stille. Vil du stå stille nå da? Nei! Nisselivet, hva så søt. En annen hest. Nissehest. Ja da. Der er på stallen. Vattnet. Å, så søt Ylvi. Nei! Så lett å filme deg. Se hit da. Smil til kamera. Ylvi. Da. Se. Knekke nakken kan du. Skal se på deg. Tygge. Ja. God jul da, til alle der hjemme på hesten min. Ikke sant, Ulvi?